Det er 23 år siden jeg startet opp, og jeg har gledet meg til å gå på jobb hver dag og kose meg sammen med kunder og glede dem. Butikken er laget med sjel. Vi påstår at vi har Norges flotteste flisbutikk, uten å skryte. Jeg driver med flislegging og muring, og da handler vi jo veldig mye her. Fordi her har folk litt mer kompetanse enn andre butikker jeg har vært innom. Så vet jeg at de har litt sjokolade her innimellom, eller kake, og det er jo veldig fint. Jeg synes det er morsomt det jeg driver. Jeg synes det er morsomt å være med å skape fine ting for folk. Vi har det gøy på jobb. Vi har en god tone oss imellom, og vi hører på kunden. Ja, vår oppgave er jo å hjelpe kunden å finne de løsningene de ikke har tenkt på. Tegneprogrammet vi har tegner vi i 3D, så man får se hvordan badet faktisk vil se ut. Det er mer trygghet på hvordan endelig resultat blir. Det er få som går ut døra her i misfornøyde. Det skjer ikke så ofte akkurat. Du føler at du får en god opplevelse i butikken, at du finner noe du er fornøyd med. Det er ikke verre enn det. En fornøyd kunde er beste reklamen du noen gang kan få.